Sånn, der kom den. Bare først et par ord om stretch. Det sikkert ikke så mange som vet det. Vi nye I Norge, men vi vi har en 10-års historie og rundt 130 stykker som utgangspunkt jobber med SAP, men jobber også med andre ting. Det jeg skal snakke om nå, først litt utfordringen. Hva utfordringen med IT-systemer? Kort innføring I BPM. Og BPMN, Business Process Modeling Notation, en kort innføring I det. Så problemskrivelsen, jeg skal beskrive et prosjekt som vi jobber med eller, hos Statoil. Hva et problemet der? Hvordan gjorde vi modulering, og hvordan brukte vi Business Process Model and Notation som en kravspesifikasjonsverktøy? Og litt veldig kort på slutten, hvordan kravspesifikasjonen brukt videre. Så det er bakteppet. Francis her sa tidligere I dag at IT det dreier seg stort sett om effektivisering. Et problem med IT-systemer I dag, det jo og arbeidsprosesser I dag, det egentlig at brukeren har mange brukergrensesnitt. Man kan ha et SAP GUI, man kan ha et webbasert GUI. De kan bruke Excel for å lagre en del data. De kan bruke mail I stedet for workflow. Det veldig fint, kan du huske det og det og det. Og vi har også lært at de fleste her sjekker mailen mens de ser på film, så da virker jo workflowen. Og man strukturerer ting kanskje med mapper I mailboksen sin. Og for å gjøre en arbeidsprosess da, så må du kanskje innom mange systemer og kanskje du har forskjellige brukernavn, forskjellige passord for å få gjort dette her. Det blir en ganske uryddig hverdag. Så det man ønsker seg en arbeidsflate, ett sted å jobbe I utgangspunktet for brukeren. Hva som skjer I bånd, det betyr ingenting. Jeg vil ha en arbeidsflate hvor jeg får gjort alle mine ting. En look and feel og en pålogging. Det er kongstanken. Så det man gjør da egentlig at man går ifra mer silotenkning. Tidligere så skulle man ha et nytt forbedring på IT-systemer, så spesifiserer man nye IT-systemer som erstatning for de gamle. Og det forbedrer jo ikke verden så veldig mye. Da fortsetter det å være disse siloene. Men det man skal gjøre, eller bør gjøre, det å se på hvilke aktører, prosesser og pain points har vi. Hvilke prosess det du skal gjøre? Hva det du skal jobbe gjennom? Hva det som problemet der? Hvilke verktøy har du brukt for å støtte denne prosessen? Og så spesifisere systemene på basis av det, på basis av prosessen, ikke på basis av at jo, vi har en applikasjon som heter SAP, den kan gjøre det, og så har vi en applikasjon som heter et eller annet, og den kan gjøre det. Nei, vi ser på prosessen, og hva det du trenger av støtte for å få utført den prosessen. Det utgangspunktet. Og BPM og BPMN, det kan være støtte for å få til dette her sånn. Og det det jeg skal snakke litt om. Så, hva BPM da? Det utgangspunktet så det noen som sier at BPM det et IT-system, men det jo ikke det. Det en måte å tenke på. Det en ledelsesfilosofi som sentrert rundt forbedring av forretningsprosesser I en organisasjon. Og det en naturlig videreutvikling av TQM, Business Process Reengineering, ISO 9000. Jeg har jobbet I Norske Veritas I 8 år med ISO 9000 sertifisering, og jeg synes det man holdt på med der, det var så veldig likt
det å gjøre en business blueprint i forbindelse med et IT-system, og det er egentlig to ting av samme sak. Og BPM er sånn sett en videreføring av disse ledelsesfilosofiene. Wikipedia har en definisjon. Der er nøkkelord dette med holistisk ledelsesfilosofi. Det er prosessoptimalisering, kontinuerlig forbedring, innovasjon, fleksibilitet og integrasjon med teknologi. Så hvis du er opptatt av litt ledelse og litt teknologi, så høres dette ganske kult ut. Så har man en notasjon som heter BPMN, Business Process Model and Notation. Den het Business Process Modeling Notation tidligere, men etter at den kom i 2.0, så har den døpt om til Business Process Model and Notation. Og det er en offisiell standard. Den brukes SAP-brukeren, Oracle-brukeren, IBM-brukeren, og de er med i den OMG Group som spesifiserer denne. Og jeg har også lagt ved et par linker til hvor man kan finne mer informasjon om den. Standarden er... Dette er hele standarden. Det er en eller notasjonen på en side. Det er en tjukk bok, så det er ganske mye mer enn dette, men dette er i utgangspunktet det dreier seg om. Hensikten med BPMN er å tilby en notasjon som er enkelt å forstå i organisasjonen på alle nivå. Du har prosessekspertene som jobber mellom forretning og IT. Du har forretningsbrukerne her oppe, og du har de tekniske utviklerne her nede. Og BPMN er en brobygger mellom forretning og IT. Det som er tanken, og det sånn som det brukes, er at man gjør modellering sammen med forretningen. Her oppe, da har man med seg Business Process Expert som bidrar med det. Når dette i sin tid skal bli et IT-system, så trenger man tekniske utviklere, man trenger integrasjon, man trenger mye greier. Men utgangspunktet, dette er gjort på forretningens premisser, og man tar utgangspunkt i prosessen, ikke det å forbedre et IT-system, men vi tar utgangspunkt i den arbeidsprosessen de har. Notasjonen er også veldig enkel. Du har aktiviteter eller tasker. Vi kan ha et liten mann, eller dame, menneske i hvert fall, og et tannhjul. Så er det noen til, men hvis det er et menneske der, så er det snakk om, i et IT-systemsammenheng, så er det snakk om en brukerinteraksjon. Da skal vi ha et skjermbilde gjerne. Mens er det et lite tannhjul, så er det noen ting som skjer automatisk, og noen ting som skal skje inn i et eller annet IT-system baki der. Så har vi noen decision-bokser eller valg, så her kan det ligge litt forretningslogikk. Hvilken retning går du, avhengig av hva som har skjedd på aktivitetene foran. Og så har du dataobjekter som forteller hvilke data, hva slags informasjon er det du jobber med i prosessen din. Hva er det du skal håndtere i prosessen din? Og til slutt så har man hendelser eller events. Det er start og stopp, og det kan være meldinger som kommer ut og inn. Og dette er i grunn det viktigste med notasjonen. Det er utgangspunktet. Og så har man en ting til. Man har en pool, hele den saken her, som er en container for prosessen din. Det er svømmebasseng, og så har du swim lanes, som representerer aktørene i prosessen. Og da har du
har du en flyt her med du starter prosessen, du har forskjellige aktiviteter og flyt. Og dette her sånn noen ting som den notasjonen så enkel, den enkel å kommunisere, enkel å jobbe med både med forretningsbrukere og etter hvert også med tekniske brukere. Så case. Jeg jobber, det jeg skal snakke om et prosjekt hos Statoil, som går på registrering av reservedeler, en oljeplattform. Det er svære greier. De har en plattform, den består av mye forskjellige utstyr. Det kaller de for equipment. Utstyret det blir levert av prosjekter. Og for å vedlikeholde dette utstyret, så trenger de reservedeler. Det er sånn utgangspunkt greit. For å kunne vedlikeholde en plattform, så må man ha oversikt over alt utstyr. Hva finnes der ute? Hva av pumper? Hva av rør? Hva av kompressorer? Man må kjenne absolutt alt utstyr. Man må ha oversikt over alle reservedeler til det spesifikke utstyret. Altså hvis et eller annet stopper i Nordsjøen, så må man fikse det. Det kan både ha miljøkonsekvenser og økonomiske konsekvenser. Så da ha oversikt over utstyret, oversikt over hvor finnes de reservedelene, og kunne anskaffe de reservedelene helt vesentlig. Dette er egentlig helse, miljø og sikkerhetskrav også. Så det er greia. Og de får alt utstyret blir levert av prosjekter, så det er ikke Statoil som spesifiserer alt sammen. Det kan være forskjellige FMC eller Kværner eller Aibel som har de prosjektene og leverer dette inn i Statoil sine systemer. Og når Statoil skal begynne å bruke det, så må de ha tilgang på all informasjon, så det går an å få vedlikeholdt utstyret sitt. Og så er det så struktureringen da, sånn som de har strukturert dette, er at alt utstyr har en unik ID. De bruker SAP til det, så det er et equipment i SAP. Og det er knyttet opp til en lokasjon, en fysisk lokasjon. Det er en tag i SAP. For hvert utstyr finnes en oversikt over reservedeler. Det er en bill of material i SAP. Og for hver reservedel så har man et materialnummer med anskaffelsesdata. Det er materialmasteren i SAP. Og utfordringen er at det samme reservedel kan brukes av samme utstyr, og man må unngå dubletter. Det å ha dubletter er dyrt. I dag så har de 900 000 materialer i materialmasteren sin. Og så kommer et prosjekt. Kommer firma A med et modifikasjonsprosjekt, og de foreslår at du skal ha reservedeler på noen pumper. Og de pumpene koster kanskje noen reservepumper. Den pumpa koster deg kanskje en million i innkjøp, skal du ha to på lager. Så er det en lagerkost med det. Hvis det da viser seg det at du har fem av de som reservedeler allerede, så er det jo veldig dumt å legge inn pumpa en gang til og få et nytt materialnummer og ha lagre flere utgaver av den. Så det å unngå å lage dubletter er viktig, og en annen ting er at du må ha, før du kan sette noen ting i drift, så må du ha kritiske reservedeler på plass, sånn at ting skal gå litt fort også. Og så er det at for å få til dette her, så er det mange aktører. De jobber med masse forskjellige systemer. Det er mye manuelle prosesser. Og det er lite verktøystøtte. Og så kan man si det er lite verktøystøtte. Det er de har verktøy, masse forskjellige verktøy for å få håndtert dette her, men det støtter ikke prosessen direkte. Og
Det som skjer da i et sånt projekt, det det at de får en det har en person som heter MM-koordinator som får en liste over tagger, altså over utstyr. Det kan være 50 utstyr på den på hver av de equipmentene så skal det være 10 reservedeler. Så det første de må gjøre da å finne ut om den taggen er i systemet. Og da det 50 sjekker egentlig. Så må de finne ut kritikaliteten. Det viktig for å kunne vurdere om de skal ha reservedeler. Og hvis den mangler, så det 50 varslinger som skal gjøres til en annen person. Så må de finne ut om de delene finns fra før. Da det 500, 50 ganger 10, 500 deler av dem. Og da sjekker du et annet system. Hvis de mangler, så må de be om å få opprettet det på nytt. Eller nytt. Og så må de finne ut om de har fullstendig dokumentasjon, for de må ha dokumentasjon for å kunne kjøre vedlikehold på de 500. Og der igjen så sjekker du et annet system, og hvis det mangler, så må du varsle. Og så må du se om delene brukes andre steder, og hvis de brukes andre steder, så det basis på hvor mange du skal ha reservedeler. Så må du legge på anskaffelsesdata. Og sånn teoretisk worst case, og dette veldig teoretisk, så skal du gjøre 2000 sjekker. Du kan gjøre opp til 2000 varslinger til 4 forskjellige roller. Det og skal du da bruke mail og forskjellige typer oppslag i forskjellige systemer for å få til det, så sier det seg selv at den prosessen er ganske, ganske langdryg. Og de oppretter rundt 1000, ja, pluss minus 1000 nye materialer underkant av 1000 materialer i uka, sånn at dette her sånn noen ting som det foregår en del av. Så det man har behov for, og det som var utgangspunktet, at de trenger et verktøystøtte til denne prosessen. Det vi begynte med da, det var at vi må ha prosessen, arbeidsflyten og aktivitetene. Vi må finne aktørene og deres involvering. Vi må vite hvilke systemer som ble brukt i prosessen. For dette jo ting de gjør i dag, det ikke noe nytt. Og vi må kunne beskrive det på en enkel og oversiktlig måte, sånn at dette her sånn, har vi en felles sak om. Og da tok man i bruk BPMN for å gjøre en modellering av denne prosessen. Første vi gjorde da, det var å beskrive, få opp alle aktørene, lage de i en pool og med swim lanes. Da har vi sånn sett utgangspunkt i hvem er det som jobber i denne prosessen. Så tok vi for oss sammen med forretningen, vi satt oss ned, og så beskrev vi alle aktiviteter. Her begynte det, hva skjedde så, og så var det noen valg, hva skjedde videre. Og noen steder så ble det ganske komplekst, så da lagde vi underprosesser, og vi beskrev hele arbeidsflyten. Vi beskrev hva som var manuelle aktiviteter, modellerte manuelle aktiviteter, automatiske aktiviteter, arbeidsflyten og forretningsregler. Så da hadde vi et kart, rundt 15 sånne modeller totalt for hele saken. Og da var man omforent om hvordan dette her sånn skjer prosessene. Så tok man alle underprosessene, detaljerte ut de, og så gikk man på hvert enkelt prosesstegg. Hva slags data er det vi skal jobbe med? For at vi jobber jo faktisk med data. Så vi måtte beskrive
alle dataobjekter i prosessen og på de forskjellige prosessstegene. Og på de manuelle aktivitetene så ble det laget tekstlige krav. Forretningen sa at ja, det skal se sånn og sånn ut. I den så går det inn de dataobjektene skal inn, det det jeg skal kunne putte inn på det skjermbildet. Og på de automatiske aktivitetene så var det også tekstlige krav, hvilke systemtransaksjoner, hvilke systemer var det vi snakket med, hvilke data er det som her skal hentes eller posteres, hvilke systemer er det vi snakker med. Og da begynner vi å få en ganske fin oversikt over alt, hele prosessen og alt som hele dataflyten. Og så gikk vi på forretningsregler, og det ble beskrevet i klartekst, hva som er kriteriene, hva skal til for at du går på de forskjellige boksene. Så alle sånne decision-bokser, der det en beskrivelse på basis av de dataene du har når du kommer inn i den decision-boksen. Og da hadde vi grunnlaget for kravspesifikasjonen. Vi hadde, og kravspesifikasjonen den inneholder roller. Hvilke roller, hvem det da som jobber med disse tingene? Den inneholder arbeidsflyten. Den inneholder dataobjekter, hvilke data det vi skal ha inn. Den inneholder manuelle aktiviteter, alle brukergrensesnitt. Og den inneholder automatiske aktiviteter, alle systemgrensesnitt. Og den inneholder alle forretningsregler. Så på basis av den modellen, de modellene vi lagde, og en del skriftlige tillegg, så får vi opp en kravspesifikasjon, og vi skal ha et system som gir oss støtte sånn og sånn, med de og de brukergrensesnittene, og vi skal oppdatere de og de systemene. Og det disse forretningsbrukerne som skal få lov til å jobbe med det. Så hvordan brukte vi den kravspesifikasjonen? Kravspesifikasjonen ble ferdig. Og metodikken da er jo når du har en kravspesifikasjon, prosjektmetodikken og Statoil, så har du kravspesifikasjonen. Først du skal gjøre da å se på alternative løsninger. Og det vi gjorde da, det var å gå gjennom kravspesifikasjonen, se hvordan kan vi implementere dette her sånn. Hva skal være automatisk? Hvordan kan vi implementere forretningsregler? Hvordan får vi til dette med roller og autorisasjoner? Hvordan får vi lage disse arbeidslistene? Utgangspunktet så vi på tre forskjellige måter å gjøre det på. Alt sammen kunne puttes inn i en database med forskjellige views. Man kunne programmere alt, lage et svær programmere alt sammen fra bånda, eller man kunne bruke en BPM-suite. Så neste vi gjorde var å se på design av brukergrensesnitt og valg av teknologi. Der også er det ikke forretningen som med, altså på design så forretningen helt klar hvordan ting skal se ut. Valg av teknologi avhengig av hva passer best i den organisasjonen.
Skal man lage noe Java-greier? Skal man lage noe ABAP? Skal man lage noe .NET? Hvilken teknologi? Hvordan gjør vi dette? Og design av systemgrensesnitt og valg av teknologi der også. Hvilke systemer er det vi skal snakke med? Hvordan går det an å kommunisere med det? Skal man bruke webserviser, eller skal man bruke direkte oppslag, eller skal man bruke iDocs, eller hva er det man skal bruke? Også design for håndtering av dataobjektene. Hvordan håndterer vi de? Må vi ha en egen database, eller er dette noe vi som følger i prosessen, eller noe vi slår opp i eksisterende systemer? Og nå er systemet er nå under utvikling. Vi har jobber bruker denne kravspesifikasjonen. Vi bruker Scrum-tilnærming for å utvikle dette, og det viser også at det er veldig egnet å bruke med en BPMN-modell og bruke Scrum. Hvor mange av dere kjenner Scrum? Ja, alle sammen. Det er bra. Da har du definerer sprinter, og det vi ser er at 1, 2, 3 av disse boksene i BPMN-kartet vårt passer ofte inn i en sprint. Noen ganger så er det en boks som blir delt opp i to sprinter, men vi har en ganske fin struktur på hvordan vi skal gjøre ting. Vi kan velge ut noen områder fra kartet vårt. Der er det beskrevet ganske klart med tillegg hva man forventer. Man kan lage det, og så kan man begynne å sy sammen ting etter hvert. Så det er fungerer sånn sett veldig bra. Så litt oppsummering. Som er fokuset vårt, er å gå fra en applikasjonsorientert til en prosessorientert tenkning, og BPMN det gir støtte for det. Altså, du lager ikke en kravspesifikasjon for å fikse det IT-systemet, men vi ser på prosessen din, og hva er det du trenger av støtte for å håndtere den prosessen. Og vi orkestrerer prosesser og bruk av teknologi. Vi bruker BPMN. Det er en grafisk notasjon. Den er lett å forstå, og den både for forretning og IT. Bare en liten digresjon. Med BPM-switter så går det an å lage på alle de som har den lille mannen, lage brukergrensesnitt. Her sånn sette opp webserviser, og her programmere disse decision-boksene og lage en liten database og deploye dette på en server, og så kjører dette her med et portalgrensesnitt. Så de modellene her, ønsker man så kan de gjøres eksekverbare. Samme modellen som forretningen har modellert blir gjort eksekverbart, og så legger du inn roller i modellen din, i serveren din, sånn at den personen der har tilgang på de tingene, den personen der har tilgang på de tingene, og så har du en arbeidsliste for å få det fram. Og til slutt, BPMN kan også brukes til å lage kravspesifikasjoner på komplekse IT-systemer. Og det systemet som vi har spesifisert hos Statoil, det heter Material Management Tools. Det er flere av dem. Du har forskjellige brukergrensesnitt, og det jobber mot forskjellige IT-systemer i bakgrunnen, men det er egentlig den boksen der sånn som prosjektet vårt går på å lage, og som vi har spesifisert.
Så det var i grunnen det jeg hadde tenkt å si. Nå har jeg ikke sluppet til noen, men nå... Her er det jo modellert opp en stor del av, eller en del av, arkitekturen til Statoil. Kan du si litt om hvordan den blir forvaltet videre, og hvordan den organiserer virksomheten, arkitekturfunksjonen i Statoil? En gang til. Ja, det som jeg sier, at det arbeidet som er gjort i dette prosjektet, ja. Er jo et arkitekturarbeid, i stor grad. En definert arbeidsprosesser og en arkitektur rundt disse prosessene. Så spørsmålet, hvordan forvaltes den arkitekturen videre internt i Statoil, og hvordan organiserer en videre forvaltning og forbedring av disse prosessene? Ja, nå er jeg litt på tynn is, men jeg kan en del om det. Statoil de beskriver alle forretningsprosessene sine på et høyere nivå med bruk av BPMN. Det har sånn sett i utgangspunktet ikke noe med dette å gjøre. Men det betyr at alle i Statoil kjenner den notasjonen. Alle vet hva det er, og når de beskriver det på et høyt nivå, så er det aktiviteter. Det sier ingenting om de er automatisk eller hva det er. Det er bare aktiviteter. Når vi begynte å jobbe med dette her sånn, så for å få dette her til å fungere, så det er ikke bare å sette opp det her, men du må ha en struktur sånn at du klarer å snakke med de andre systemene. Så Statoil har jobbet med et prosjekt som heter SOA Enablement, hvor de ser på hvordan deres service-oriented architecture blir sendt ut. Og når det var på plass, og man hadde bestemt hvordan dette så ut, så det var sånn sett en forutsetning for det valget som vi har gjort i dag. Hadde vi tatt noen andre valg på SOA-siden, så måtte dette vært implementert på en annen måte. Nå er dette her blitt et prosjekt. Det blir et system med et systemeierskap, og det er prosesseiere som eier, eller produkteiere som eier produktet, og det er systemeiere som har med forvaltningen av det å gjøre, sånn at det går inn i porteføljen til Statoil. Men i forkant av dette her sånn, så er det en del ting som... Altså, når vi kjører et sånt prosjekt, så må vi holde oss til policy og strukturer og rutiner som er på plass. Så den biten har jeg ikke vært med på, annet enn jeg kanskje påvirket litt med dette. Kort spørsmål. Hvordan bruker man BPMN for å kartlegge krav, eksterne eller interne krav, som gjelder på prosesser eller på aktiviteter? For eksempel knytte krav, lovkrav, i forhold til kjemikaliehåndtering eller innkjøpsregler som staten har internt. Hvordan kartlegger man de? Ja, når det går på lovkrav, la oss si kjemikalier, da, så... Det vi beskriver her er i utgangspunktet bare prosessene, aktivitetene. Og så har man gått inn, hvis det er spesifikke krav innenfor, sånn at du har en liten boks og så sier du at der skal du gjøre det og det. Hvis det er spesifikke krav der sånn, så er det skrevet ut i en klartekst, sånn at det eneste dette gir støtte til i den sammenheng er strukturen og lette gjenfinning. Så det er ikke noe sånn trylleregel for oss å bruke dette for å hjelpe til det, men du har en struktur, og sånn sett har vi brukt den strukturen ganske gjennomgående, og det ser vi nå også når vi jobber med implementering, så
Så hver gang så vi begynner på prosesskartene, og så velger vi ut, for da har vi en sånn overordnet idé om hva som skal gjøres, og så hvis det spesielle krav, så står det i tekstlig i andre steder i dokumentet. Det ingen måte å arve compliance-regler fra det overordnede styringssystemet som du snakket om, som på en måte arves inn i kartlegging her, eller inn i prosjektet? I utgangspunktet ikke. Altså hvis du bruker det overordnede, bruker samme standard der, så kan du i og for seg dra med deg det nedover. Så det går an, men det vi ser at på overordnet så blir det veldig, veldig overordnet. Altså. Sånn at her har vi sett på verktøystøtte for en bestemt prosess, og det har egentlig ikke vært tema i denne omgangen. Da. Kan du kort si noe om teknologivalgene som dere har gjort i den blå boksen? Ja, det de har endt opp med er at de bruker SAP BPM, som en BPM-suite. De bruker til brukergrensesnitt, så bruker de WebDynPro for ABAP, for det er der de har mest kompetanse. Og så bruker man en SAP-portal for å presentere alt sammen. Så det er det valget som er gjort. Det var diskutert å programmere, lage alt i WebDynPro. Det var også diskutert å ha en database med forskjellige typer views som man puttet alt inn i. Men det er en BPM-suite fra SAP som er valgt å bruke her. Det finnes flere verktøy for å moderere kravspesifikasjonen, modereringsteknologi for å moderere kravspesifikasjonen, som for eksempel use case og use stories. Og så dere har valgt BPM-en. Er det noen særlig grunn til det? Og så hva er egentlig her for det med? Altså det egentlig ganske dypt for å, om det går rett på prosessen, i stedet for at brukerne sier hva de ønsker. Altså, vanligvis brukerne går ikke så dypt på prosessen med en gang. Så hva egentlig var grunnen til det? Utgangspunktet var at det kom noen som sa det at vi trenger det systemet til å gjøre det. Altså, de skulle ha en database til å gjøre det og det. Og da var spørsmålet mitt tilbake igjen, hvilken prosess er det du skal ha støtte for? Og da, for det at brukerne hadde sånn sett i utgangspunktet, de så for seg et system. Men det vi ville oppnådd med å gå den veien og så gå på det systemet, var at da hadde vi lagd en silo til. Så derfor tok vi og gikk et skritt tilbake. Altså, hvilke prosesser er det du skal ha støtte for, og hva er det du trenger prosessstøtte for? Så det var utgangspunktet. Det finnes andre måter å gjøre det på, men utgangspunktet her var hvilken prosess. Hva er prosessen din? Hva skal du ha støtte til? Det er prosessen som er viktig, ikke det verktøyet egentlig. Ja og nei. Altså, ja, den er beskrevet tekstlig og på et overordnet nivå. Det er på deler av dette er en 30-40 stykker som jobber med det daglig. Sånn at men det du ser når du begynner å sette deg ned og modellere, er at de har litt forskjellige oppfatninger. Men ja, prosessen var beskrevet, men ikke på den måten her. Da var det veldig overordnet. Men tilbake til spørsmålet, hvorfor valgte Statoil BPM-en
ikke sant, som en notasjon, modelleringsnotasjon, og ikke noe annet, for det var jo referert til en annen notasjon, ikke sant, og så SAP og IBM tiltar jo I andre fora hvor de sier Archimate notasjon som skal brukes, ikke sant, så noen sier UML. Hvorfor, jeg vet at kanskje har du problemer med å svare på den, men hvorfor akkurat BPMN? Hvorfor Statoil har valgt BPMN på et overordnet nivå, det vet jeg ikke. Det kan jeg ikke si. Hvorfor det ble valgt her var at for det første så var det kjent, og det den notasjonen det var jeg som spilte det inn da. La oss beskrive de prosessene sånn og sånn. Høres det greit ut? Og det gjorde det. Og da kjørte vi den videre. Så men hvorfor de har valgt BPMN på overordnet nivå, de diskusjonene har jeg ikke vært med på, så det vil jeg ikke spekulere på. Var det beleilig om å ha for eksempel SAP sin BPM Suite, ikke sant, som støtte? Nei, vet du, nei, det, for det vi, dette her tegnet I Visio. Dette Visio. Og det er viktig. Vi har, det var ingen forutsetninger når vi begynte med dette her sånn, det var snakk om å kjøpe en BPM-sitte, men man visste ikke. Og det også viktig her. Vi brukte Visio, vi beskrev det Visio, men om man skulle ha en BPM-sitte, om man skulle programmere alt sammen fra scratcha, eller om man skulle bruke en database, det hadde vi lange diskusjoner på. Så dette Visio, det jo sånn sett en greie vi må gjøre nå, å få dette inn I den suiten. Og det vi også ser at en del av de modellene, når vi begynner å putte de sammen, og det skal lages teknologi under det, så vil de se litt grann annerledes ut. Kanskje ting vi vil slå sammen og sånn. Men vi har brukt Visio. Et siste spørsmål. Ja, jeg tenkte å spørre om var det enkelt å finne ut potensielle forbedringer I prosesser, fordi det var veldig mye sånn kartlegging som det var da. Men hvordan jobbet man med det å foreslå forenkling av prosesser og forbedring? Ja, det er kanskje litt... Vi har ikke hatt någon beskrivelse av SIS och TUBI process. Det är en de har arbetsprocesser. De har en processägare som säger sån är processerna. De processerna har vi beskrivit. Det är någon ställen som man kanske kan se på förbättringar, men det har sånt sett inte varit mandatet här nå. Det som har varit mandatet är att få bygga processstötte till de processerna man har. Så ja. Tusen takk, Yuan Qiang. Det var spennende, og Yuan Qiang var sesjonsleder resten av dagen etter lunch, så det går an å prate med ham etterpå. Ja, takk for oppmerksomheten. Tusen takk. Jeg får klemme av.